ikke. For et gap det der jeg har jobbet med. Nå blir det Wembanyama som vil få første kontakten her på Aker. Skal i teorien ikke få med seg flere, det gjør han ikke. Markov klar for Misha, ansikt mot ansikt. Kommer seg unna for spotten der i tillegg, og der ryker lurken til Bitfix. Nå er de nesten tvungen til å gå B. Det er boring med Mimic i hjelp og mer, og du kan ha god.